I dag det på tide å snakke alvor. Vi må snakke om jigger. Mine fire favorittjigger til alvorfiske. Det nok en tirsdag, og det sjukt kult. Det mange av dere som følger med og har vært med meg nå hver eneste tirsdag. Og jeg både stolt av meg selv at jeg har klart å lage en video til dere hver tirsdag, og at dere faktisk følger med, kommenterer, liker det, og at dere kommer med nye forslag til nye videoer. Da tenker jeg at vi hopper rett på og sjekker ut mine fire favorittjigger til overfiske. Og jeg tenker jeg går ikke noe veldig dybden på hvordan jeg fisker de, eller gangen på de, og så videre. Men jeg tenkte jeg bare skulle få vise dere de fire produktene. Og dette fire litt forskjellige jigger, som et must for meg å ha med i båten når jeg skal fiske overfiske. Så for å hoppe rett på, uten for øvrig noen spesielle rekkefølge, men et av mine favorittbaits til overfiske, og spesielt hvis jeg skal søke av nye vann og sånne ting, hvis jeg vil ha et gummiagn eller en jig som jeg vet lett å ta fisk på, lett å fiske, som burde få resultater, da tar jeg alltid fram en My Name's Jeff fra 13 Fishing. Det en veldig, veldig litt sånn flat profil sånn høydemessig, og en veldig, veldig liten paddle på den. Så den går ekstremt lett i vannet, selv om du fisker den sakte, men et veldig sånn lite deilig snacks for obborn, og dette tar ekstremt mye fisk. Tar også stor fisk, men det ikke dette jeg primært vil kaste på en måte hvis jeg skal gå for stor grov obborn. Men hvis jeg vil ha mengde, antall, så dette et veldig, veldig fint søkeagn, eller bare hvis du vil ut og ha en fin, god fisketur etter obborn. Så den der, masse forskjellige fine farger på den. Det et must å ha med. Den da 10 cm lang, veier 7 gram. En annen ting som greit å få med, nesten alt som av 13 Fishing gummi da lagt inn med donkey juice, som det heter, som rett og slett en egen duft som de lager. Så det noe som også funker veldig bra, og gjør at de ikke spytter ut jiggen så fort da, når de kjenner at det noe smak der. Så det synes jeg funker veldig bra, og det en veldig, veldig lettfisket jig det her. Så dette fungerer veldig bra for en nybegynner, så vel som noen som har fisket i hundrevis av år. Så 13 Fishing, My Name's Jeff, en av mine desidert favorittagn til obbefiske. Videre så hopper vi opp en størrelse, og da vi på en modell fra 13 Fishing, som heter The Jerk. Den 12,7 cm lang, og så har den twin tails, altså todelt hale. Og dette litt mer et agn som jeg da setter på hvis jeg skal jakte grov obbor. Dette en jig som jeg bruker veldig, veldig mye på seinsommeren eller på høsten. Gjerne med tyngre skaller og få litt fart på det, for det føler jeg kan være veldig, veldig bra, i hvert fall på det fiske vi pleier å ha her i Tyrifjorden. Så den også kommer i mange forskjellige fine, kule farger. Veldig sånn gyngende gange, og selvfølgelig da halene bak, som bare jobber seg nedover når du fisker den på dropp på den biten der. Så den kan definitivt anbefales hvis du skal jakte litt grøvere obbor. Det ikke den som får flest hugg, for de minste obborene kan ha en tendens til å hoppe litt unna. Men skal du jakte stor, grov obbor, så dette knall, altså. Nummer 3 på lista. Det en variant som kommer i to forskjellige størrelser. Og det en Storm Hitshad. Det nok den jiggen jeg har som på en måte mest lik en byttefisk, eller på en måte noe lignende det fôret obborn spiser på. Så det litt sånn litt høyere profil kropp. Relativt brei også, dytter ganske mye vann. Og så har du en ganske brei, svær paddle. Så den skiller seg veldig, veldig bra fra for eksempel My Name's Jeff. Så der har du to veldig forskjellige jigger, selv om begge to holdt jeg på å si, enkle gummijigger da. Denne kommer da i 10 cm, eller 8 cm. Litt sånn mer søkbete på 8 cm. Og så det en viktig ting her, at dette i utgangspunktet det vi kaller et swimbait. Det vil si at disse her kan vi fiske veldig monotont rett inn, og dra det inn akkurat som du ville gjort på en gummijig til gjeddefiske for eksempel. Men jeg fisker den også ned på bånd,
og dunker den opp da. Og så jigger den som vanlig. Så enten jigges midt i vannlaget, fiskes rett hjem med spinnstopp, eller jigger på bånd. Det fungerer veldig bra. Litt triks på den her. Hvis dere, jeg vet ikke om dere ser det, men på halen her, så er det en liten sånn gummitapp. Den kan fjernes, rett og slett rives av, og da vil den halen der begynne å slå enda sterkere. Sånn at det er en liten sånn modifikasjon man kan gjøre, og ha både en med og en uten den gummistringen da. Så en liten kul greie der, kommer også selvfølgelig i masse fine, deilige farger. Veldig kul også den 8 cm størrelsen. Deilig lite snacks. Og da, damer og herrer, er vi kommet til aller siste varianten. Og det er 13 Fishing Ninja Craw. Det måtte selvfølgelig bli en krepsetterligning på slutten. Dette her er et veldig lite, deilig sånn snacksbete. Den er vel 7 cm, hvis ikke jeg tar helt klinkfeil der. Kan rigges med jigskalle, sånn som du har på denne her. Veldig lettfiska. Fisker den som regel på bånd. Sleper den bortover bånd, enten rast eller sakte. Men jeg liker også veldig, veldig ofte å ha et veldig god suksess på å rigge denne som en Tokyo-rigg da. Så dette kan være en veldig spennende måte, spesielt da hvis du vil ha det stående litt oppafor bånd da. For her er det også veldig gode flyteegenskaper i denne Ninja Craw. Så den vil holde seg oppe, og disse beina bak klørene, den vil da stå bare og padle hvis du har litt bevegelse på det. Veldig artig liten krepseimitasjon. Bruker jeg veldig mye der det er aktuelt, og har vært veldig, veldig suksessrikt. Så tar også veldig, veldig grov og fin oppover når det er tida for det. Så, og ikke minst, sjekk ut Tokyo-rigg. Det kommer jeg til å lage en litt sånn komplett guide på i løpet av våren, tidlig sommeren, håper jeg. Så, det var det egentlig. Det var en del gummisnacks som jeg bruker i mitt oppoverfiske. Det er selvfølgelig mange, mange, mange andre varianter der, men et lite tips på slutten som jeg har til dere som kanskje ikke har fisket så mye med jig, er velg dere et par enkle modeller. For eksempel My Name's Jeff, og lær dere hvordan de går i vannet, lær dere å bruke de, hvordan de går på forskjellige vekter og så videre, ha en del farger i den samme jiggen, så blir du god på en måte, eller en jig, og fiske en jig, og så kan man heller da utbrodere med da forskjellige andre varianter etter hvert da. Så veldig stor fordel å gjøre det, i stedet for å begynne å lesse på med 10 forskjellige typer jigger med en gang, som kan gjøre at du egentlig fisker alle 10 litt halvveis da. Så det var egentlig alt for meg denne tirsdag, og så håper jeg dere blir med, og nå er vi enda i uke nærmere fisketid, og båten den blir antageligvis hentet på fredag, for den er inne til en ny wrapping, så jeg får en helt ny ferdig wrap på fredag. Gleder meg til å vise dere den, vi skal kjøre båtgjennomgang, vi skal begynne å fiske litt, ja, det er veldig mye kult som kommer, så jeg håper dere liker å følge oss på kanalen, håper dere anbefaler oss videre til andre. Når vi når 400 følgere, så blir det selvfølgelig en stor giveaway igjen. Så få folk til å abonnere, og trykk gjerne på liker-knappen, og så håper jeg vi sees igjen neste tirsdag.